En hendelse som oppstod i en amatørkamp har rystet det russiske fotballmiljøet de siste dagene. Ja, for den tidligere senistjerna Roman Kirkov, med 57 landskamper bak seg, mistet det helt. 39-åringen ropte på straffe, det fikk han ikke, og da svartnet det fullstendig. Ifølge øyevitner skal Kirkov ha ropt «Gi meg rødt, og jeg slår deg». Og dette var tydeligvis ikke bare en trussel. For like etter meier han ned dommeren og fortsetter å sparke han mens han ligger nede. Dommeren Nikita Danchenko har i en uttalelse etter hendelsen fortalt at han har måttet sydd mange sting, men at det ellers står bra til. Ifølge den russiske fotballeksperten Arthur Petrosian vurderer dommeren å gå til politiet, men frykter at det vil ødelegge karrieren hans på grunn av Kirkovs mange kontakter. Hendelsen falt ikke i god jord hos arrangøren German Popkov, som slakter Kirkov, og beskriver det hele som uakseptabelt, ekkelt og forferdelig. Ja, og Kirkov har i ettertid beklaget for opptrinnet, hvor han blant annet sier at han håper Nikita vil returnere til jobb så fort som mulig. Takk for at du så denne videoen. Vi håper du likte den, og hvis du gjorde det, kanskje du liker denne, eller denne også. Ja, og husk å subscribe for å få videoer som dette i feeden din hver dag.